Vi skal da videre til Tobias Linge fra Akershus. Vær så god, Tobias. Ordet er ditt. Tusen hjertelig takk, kjære landsmøte. De siste årene har vi over hele landet sett titusenvis av unge som har tatt til gatene og sagt at de har fått nok. Fått nok av å ikke bli lyttet til. Fått nok av å ikke bli tatt på alvor. Fått nok av politikere som sier at klimakrisen er vår tids største krise, uten å gjøre noe for å løse den. Jeg tilhører en generasjon som er bekymret for fremtiden og hvordan klimaendringene truer livene våre. Luften vi puster inn er dårligere, været blir mer ekstremt, naturen og havet er i ferd med å ødelegges. For det er nettopp havet som står på spill dersom ikke vi anerkjenner at iskanten går der den faktisk går. Det er ikke en strek politikere bare kan flytte på som det best passer oss. Det er en naturlig strek som klart definerer grensen mellom det sårbare økosystemet i nord mot resten av havet. Iskantsonen er selve motoren til liv i Arktis, med tusenvis av arter og et økosystem som står i fare for å endres for alltid dersom oljelobbyen får det som de vil. Alle miljøfaglige råd er helt tydelige på at iskanten må beskyttes. Det bør vi lytte til. I tillegg til å være skadelig for miljøet, er det også økonomisk dødfødt og åpne for oljeselskapene i disse områdene. Å bruke fellesskapets penger på å investere i nye oljefelt som vil være lønnsomme om først 10-20 år, er ikke å ruste den norske økonomien for fremtiden. I stedet for å investere i gårsdagens løsninger, er vi nå nødt til å spre risikoen og bruke pengene våre på å skape grønne arbeidsplasser og gi industrien de verktøyene de trenger for å ta steget inn i sirkulærøkonomien. Klimakrisen er ikke noe som kommer en eller annen gang i fremtiden. Klimakrisen er her nå, og politisk handling må til. Vi må gi oss selv flere ben å stå på, vi må ta vare på naturen, og vi må gå inn for å beskytte iskantsonen mot oljeboring. Tusen hjertelig takk for meg.